Vi har mange fortrinn. Vi har altså Europas ledende fornybarselskap med Statkraft, som bygger 99% av sin energi på fornybar. Vi god på elektriske biler, på mange typer transportløsninger. Og så har vi en industri som har en arbeidsstokk, som har en lav terskel for å ta i bruk ny teknologi. Så vi tror jo at i det grønne skiftet ligger fantastiske muligheter for Norge til å skape nye arbeidsplasser, og de trenger vi flere av, og de skal være grønne.